Hallo? Ja, var jo så said, well, can you identify it, please? What up? I said, why, sure, it's a cute little bugger. About yay big, a little more than the brain. She said, well then, sir, this must be your brain. I said, thank you, ma'am, I'm always losing that damn thing. Ja da, jeg bare tok litt flip. Wow! Den siste der! Impuls! Det var veldig impuls. Det er sånn vi gjør det i høyden, vet du. Nå har vi tenkt å gappe til siste delen hvis vi har fått noe som her. Så håper det funker. Så Herman er klar. With a bungee. Ok. Hæ? Hæ? Herman er veldig fra det første første. Someone said last night it would be if it's meant to be. So much easier than giving any effort.
Hele dag, og så kom vi til en skole i Bærum og fant en ganske syk kveld. Så jeg gruer meg litt. Behold! Yeah! I would do it if you asked me to.